Ring. En bodybuilding. Og han var sere aktiv i 2-årsveien fra 90 til 95. Han var nummer 3, det i 1995. Og 2 poeng til deres danske mesterne i 1995. Så tok han en lang pause. Fra 1996 til 2009, da var mest som 8 vending. Og i 2008 kom målene opp på 123 kilo. Og da gikk han i helse buksene. Men Gunnar, som trossig som han henne kunne han ikke lade oss i fjerne. Og foreslå måtte vending i 2008 og miste 30 kilo fram i det 2008. Han var vegetarian i hest. Der er han 45 kilo, og det kunne så gjerne. Kjørs vel på meg!